morgon och mina damer och herrar. Har jag det stora nöjet att för er få presentera kvällens värdinnor, Turi Tarjen och Rita Westvik. Tack ska du ha, Frida. Vi snackar senare. Och riktigt god kväll. God kväll och välkommen till oss och lördagscirkuset. Vad är det egentligen du förbinder med cirkus? Nej, först och främst så förbinder jag det med klovner. Och så såna hästar som löper runt med sån fjärrbusk på hodet, sån som gör i garden. Så garden hör att de har busk på hodet. Jag tänker på sagmugg, lukta av dyr och lukta av svette och samman med glitter så att det både blir lite snuskigt och så lite glamour. Men det ordet cirkus, det betyder också en öppen plats där allt kan ske. Mm, en öppen plats där det både är sockerspinn och pianötter. Och apropå det så hoppas vi att också dere har funnit fram lördagsknaske. Ja, sån som gåselevern och... Och antilopesadel. Champagnen. Och att det sitter riktigt gott och slappar av och koser dere. Ja. Vi sitter i hvert fall vondt, men nå er det full innsats herfra uten sikkerhetsnett, men uten redningsvest, særlig. Ja, det gjelder jo å holde hodet over vannet, og vi har jo bare akkurat så vidt begynt. Mm, og vi var i gang med å snakke om sirkus, og du, jeg var på sirkus for en ukes tid siden, og det var et ordentlig sirkus. Og jeg må si, jeg ble mektig imponert over den risikoen som artistene løper. Virkelig dristig er det. Og det er ikke så greit for noen hvis man gjør seg helt bort. Men forhåpentligvis blir dette den siste kvinnegenerasjonen i Norge. Jeg synes jeg var litt rotet. Den plassen vi sitter i nå i manesjen, det er vår faste plass, og den har vi valgt å kalle for løvens hule. Mm, og det er visst nok det eneste faste holdepunkt vi har her. Vet du hva? Jeg har hørt at utenfor her så kan alt skje. Og det gjør det også. Very fast. Orny's hooked it. And it's coming out over the track and it bounces right in the middle and the officials have scattered. Det kan man kanskje kalle en baksmell, og det er jeg opptatt av om dagen nå. Det tror jeg ganske mange er i og med skattepengene og alt det der. Og i den forbindelse så har jeg en liten gåte. Ja. Vet du forskjellen på en gammeldags sjørøver og en moderne ligningssjef? Nei. Sjørøveren er død. Skal jeg ta den om igjen?